Da vi inne i et nytt program i Forkynn evangeliet, og det er Oskar Olsen som har disse program. Vi har vært inne på dette med å kjenne tiden, og tema i dag fortsatt er det kjenner vi tiden, vi som lever i dag. Vi har vært inne på Noas tider, Lots tider, men vi lever i 2012 og 2013 ligger rett foran oss. Og vi må snakke litt om det som skjer i vår tid. Vi skal tilbake til den andre verdenskrig. Vi vet at Tyskland, Italia, Japan har erklært krig mot store deler av verden. Og vi vet at de har jo fremgang i første stadie, og Tyskland går frem på mange områder. Men vi kommer inn i noe nærmere inn i 1945. Da er det at krisen begynner å gjøre seg gjeldende. Italia kapitulerer. Tyskland blir presset fra alle kanter. Amerika kom inn i krigen og trykker på. Og vi vet at den store fører Hitler, han ender sine dager der nede i bunkeren. Og han ender faktisk talt som en selvmorder. Og han erklærer, vi gir opp, vi kapitulerer. Krigen er tapt, vi har ikke mer å kjempe for, og han dør der i denne dype bunkers der nede. Men Japan er ennå intakt, de har ikke kapitulert, og Amerika er inne i bildet, og de gir Japan en siste sjans og sier kapituler. Eller vi tar sterkere midler i bruk. Vi har nemlig nye våpen. Den nye atombomben er klar. Den ligger på lager. Vi kan bruke den. Japan vil ikke kapitulere. Og president Truman, som er da overtatt i Amerika, han gir ordre til sin hærfører og sin krigsminister. Vi går til angrep på Japan. Og der fortelles at den flyende letter, de går inn over Japan, og denne piloten som fører dette flyet, han kommer inn over byen Hiroshima, som ligger under han. Og han vet, ombord har jeg en dødens last som skal utslette denne by som ligger under meg. Og han trykker på knappen, og bomba går. Og i det øyeblikket bomba treffer Hiroshima, fortelles det at 100 000 mennesker dør momentant. 200 000 blir skadet og ligger og lider. Den atmosfæren sprer seg utover byen der. Og i løpet av årene som gikk, er det bort mot 400 000 mennesker som lider på grunn av den ene bomben. Og den inneholder bare 1 gram sprengstoff. I dag er bombene mange, mange, mange ganger sterkere som er på lager. Og lagerne, som jeg vet inne på tidligere programmer, de er brattfulle. De kan utslette denne verden mange ganger. Men er det den pilot, det fortelles, når han slipper bomben, så roser sier han, «Å, min Gud, hva har jeg gjort?» Han visste, der nede i dypet er det 100 000 av mennesker som nå ligger død. Og jeg er årsaken til dette. Jeg har gjort min jobb, jeg har fått beskjed. Og det blir kaos mange ganger der i folk, vitenskapsmennene. De våkner opp og de forstår hva er det vi har satt i gang. Hva er det for utstyr vi har som kan eliminere og gjøre disse store skader. Og der sies da, da settes det opp. Vitenskapsmennene i Amerika, de lager en tidsklokke med 24 timer. Og de setter denne klokka på 5 minutter på 12. De forstår. De kjenner tiden.
De vet, de er kommet så langt inn i endetiden at hva som helst kan skje. Når de kan gjøre dette, og vi vet at to dager etterpå går også bomba nedover Nagasaki, nabobyen der, og Japan kapitulerer. De sier, vi kan ikke holde på med dette, vi blir jo utslettet. Og det er det som er så tragisk, at dette skjer der i den by. Det kostet så mye for de ville kapitulere for det som er skjedd. Dette er bare småting, hva endetiden vil bringe med seg av katastrofer. Vi hadde jo den kalde krigen. Vi hadde Kuba-krisen, der Khrusjtsjov ville ha raketter over til Kuba for å ta Amerika. Og de spiller et veldig, veldig farlig spill. Og det er de balanserer der på knivsodden. Det kan være en verdenskrig, tid som helst. De er våken for dette. Og jeg sier vitenskapsmennene er faktisk de største vekkelsespredikanter som denne verden noen gang har hatt. De sier fra til folket hvor de befinner seg, hva som vil komme, hva som vil skje, hva som er på gang. Og vi lever i endens tid. Vi er inne i en spesiell tid da Gud vil gripe inn i vår tilværelse. Han ser det som skjer i vår verden. Og den dagen den syndemålet er fulgt, da vil Gud også straffe denne jord på nytt igjen. Så det er viktig at vi kjenner vi tiden, vi som er kristne, vi som er med og bringer dette budskapet ut. Og dette er mitt budskap i dette program. Jeg vil spørre deg, kjenner du tiden for det vi er midt oppi? Og vi er, hva vi ser nå i dag, vi ser utover vår egen verdensdel, Europa. Det, hva skjer med Europa? Hva skjer der ute? Og vi ser en verdensdel i full oppløsning, en verdensdel som er i krise, en verdensdel som roper etter hjelp, en verdensdel som er i den største nød. Og folket, de er fortvilet, de ser seg om. Hva er det som skjer omkring oss? Hva er det som skjer i vår tid? Og de er spørgende til hva som vil komme. Og vi skal komme inn på hva som vil komme i Europa. Det er spennende tider der Gud vil vise sin allmakt, men også djevelen. Han er interessert, han er inne i sin siste snart periode som han kan gå inn på arenaen. Og han har, liksom Gud sendte Jesus som Messias inn i en verden for å frelse en døende verden, vil djevelen i endetiden sende sin Messias, sin representant, inn på arenaen. Og han vil bruke denne personen som en forløper for seg selv, for å til slutt å ta makten i egne hender. Og det er det som vil nå er på trappene ute i Europa. Det er ting som der modnes frem, som vi skal gå inn på når vi nå går videre i programmet. Det sitter med så dype sår som ikke lar seg lege. Det blør, men det blir ingen skorpe på. For hender gitt til kjærlighet, til omsorg og til glede. De røvet deres liv da de var små. Det du gjorde for en av de minste. Det du gjorde for en av de små. Det du gjorde for en av de minste små. Det har du gjort for meg. Det
snakke med. De trenger en som lytter. De trenger en som prøver å forstå. Men det de trenger mest av alt er en som kjenner Jesus. Han som kan ta hånd om alle sår. Det du gjorde for en av de minste. Det du gjorde for en av de små. Det du gjorde for en av de minste små. Det har du gjort for meg. Jeg så det i Getsemane, den onde triumferte. Jeg bar det med meg opp til Golgata. Jeg opplevde hvert overgrep. Jeg kjente hver en smerte. Jeg gjennomlevde alt jeg måtte ta. Det gale som er gjort, det naglet jeg til korset. Og siden ble det vasket bort med blod. Og blodet det gir evig liv, og sårene gir helse. Men dette har jeg bedt deg om å gå. Vi er inne i et spennende tema her i dag. Kjenner vi tiden? Og vi er inne på Europa. For flere år tilbake så var der en person i Belgia, den belgiske utenriksminister Paul Spaak. Allerede da i startfasen, når EC begynte og dette var på gang inn, da ser denne personen et bilde foran seg, og han sier dette: vi trenger en sterk mann i Europa. Enten han er et menneske, eller han er en djevel. Vi må ha en mann som kan ta tøylene. Koste hva det koste vil. Og når vi ser utover Europa i dag, det er vel ikke en TV-sending
på Dagsnytt uten at man er innom Europa. Man ser det kaos som er der ute i disse landene som er rammet på all rammalvor. Og vi kan bare ta for eksempel Hellas. Et land som er i bondgjeld, 15 000 milliarder euro, er visst det som er summen nå, som er lånt inn på lånemarkedet. Tyskland har spyr inn penger, og Merkel hun er i tvil, hvor langt skal dette gå? Du kan se i Italia, Spania, Portugal, alle disse landene er på konkursens rand. De roper etter penger, og de får låne langt over pipa, og de er i største nød. Folket i disse land, de protesterer. De demonstrerer. De går ut i gatene. De sier, slik vil vi ikke ha det. Slik er vi ikke vant til å ha det. Vi har overflod, og i dag er de arbeidsløse. De er kastet ut mange ganger, plasser av sine hus. Husene står tomme til salgs på billigsalget. Det er full krise ute i vårt kontinent. Hvordan skal dette ende? De forstår, de leter og de ser, finnes der en redningsmann som kan komme inn på arenaen og ta disse tøylene som Paul Spaak sa for mange år siden. Han kommer, og de skal få ham rett i fanget. Du, han vil få en regjeringstid på 7 år. Bibelen kaller han antikrist. Han vil få en todelt styre. De første 3,5 år er han den største, absolutt største diplomat som er kommet inn på arenaen i vår verden. Han vil være velkommen når han kommer. For det er kaos i Europa. Ingen kan holde styr på pengene lenger. Og de går på fattigkassa, de får utdelt mat, de lever i den største nød. Han vil bli som når Hitler kom inn på arenaen i 39, før i 30-årene. Nå har han berget Tyskland opp av det dype dynet. Og denne mannen, han som Bibelen kaller antikrist, han vil være den store diplomaten som vil ta hand om alle disse problemene. Han vil få orden på alle disse økonomiske problemer, og han vil bli også en politisk leder. Når han kommer inn, vil det bli et pengeløst system. Alle lommepenger er borte, og det er bare ett system som vil virke. Det er det systemet som antikrist vil anlegge i den tid han kommer. Og det står faktisk i Bibelen om hvordan det skal være når han kommer inn på arenaen. Han kommer som diplomaten, og han kommer som den reddende engel. Og han vil bruke alle tekniske midler. Han vil bruke TV-en. Han vil bruke det som vi bruker. Og bildet av dette udyret, Bibelen kaller han for dyret. Men dette er utsendingen fra selve djevelen, som er forløperen til han som er opphavet til alt ondt, som er djevelen. Og det står i det 13. kapittelet i Johannes åpenbaring. Vi skal bare lese fra vers 15. Og der står Jesu navn. Og det fikk makt, altså utstyret han bruker, til å gi dyrets bilde livsande, så at dyrets bilde til og med kunne tale, og gjøre så at alle de som ikke vil tilbe dyrets bilde, skulle drepes. Det utvirker at det blir gitt alle små og store, rike og fattige, frie og treller, et merke i hans høyre hånd eller på sin panne. Og ingen kan kjøpe eller selge uten den som har dette merket, dyrets navn eller tallet på navnet hans. Her i består visdommen. Den som har forstand, la han regne ut dyrets tall, for det er et mennesketall, og dets tall er 666. Da vil det system som vi snakker om her, alle kontanter er borte. Når du skal i supermarkedet og handle, så må du frem med din høyre hand.
skanne den, betale dine regninger når du skal i banken på samme måte. Der finnes ingen områder utenom dette for å kunne eksistere og være i aktivitet og leve der. Altså han, diplomaten, som begynte så underbart og som ga dem disse muligheter. Han slettet all gjeld. Han ga dem et helt nytt liv å leve. Men han har dem nå i sin hule hånd fordi de må gjøre slik som han har sagt de skal gjøre. Så den som ikke har dette merket, han ville komme i den største nød. Det ville bli umulig å leve i der uten å være innlemmet med dette merket og tallet 666. Det ville bli i den tid. Dette vil skje etter Jesus har hentet sin brud. Vi skal inn på dette program, bortrykkelsen. Vi skal vekk. Og dermed det blir noen igjen i dette systemet som ikke vil ta dette merket og ikke vil lyde denne diktator som sitter der og dirigerer. Og det vil faktisk koste dem livet. Det vil koste dem alt. Og i den tid, da vil martyrenes tall faktisk bli fylt opp. Og vi skal lage et program om dette senere, som heter Latt tilbake. Latt tilbake i denne situasjon som da vil oppstå. Den som ikke er flyttet hjem til himmelen sammen med Jesu brud, han vil oppkomme midt inn i denne situasjonen som vi snakker om her. Og dette er faktisk i ferd med å skje ute i Europa i dag. Politikerne de sitter og tenker, og hvordan skal dette gå? Vi vet hvordan det skal gå. De kan komme og spørre, hvordan går det? Vi skal få svaret. Vi vet hva som kommer. Og vi vet at denne personen, jeg tror antikrist, han er levende liv i dag. Hvor han kommer fra, hvilken nasjon han kommer fra, det vet jeg ikke eksakt. Noen sier, kanskje han er en jøde. Fordi vi skal inn på det senere i programmet. Han skal være med og bygge tempelet. Og det er spennende tider som vil skje der. Og det er mange spekulasjoner på hvem er denne personen. Og når tid kommer han inn på arenaen. Jeg tror vi ser i dag det som pågår ute i Europa med disse forhandlinger. De reiser fra sted til sted. De er store konferanser, og de spør hvem har løsningen? Hvem vil komme med løsningen? Tyskland har spyttet inn mange penger, og andre har spyttet inn penger, men dette vil de miste kontrollen på en dag, og det vil bli et kaos uten like. Så når tiden er inne snart, og jeg tror den er kommet asylig lenger enn både du og jeg aner. Derfor det som vi snakker om i dag, kjenner vi tiden? Følger vi med? Jeg følger med på TV-en om kveld på Dagsnytten og ser det som skjer. Og jeg vet dette er i den rute som Gud har lagt. Og djevelen, han vet det står, han har liten tid igjen. Han vil snart spille ut sine siste kort. Og han vil bruke, som jeg sier, dette dyret, dette horn som vi kom opp. Vi vet at profeten Daniel så jo dette for 2600 år siden, og før den tid Jesus kom inn, da var så han disse fire store riker som kom, og iblant de siste var Romerriket. Og det er det som er i ferd med å vende tilbake til Europa. Det vil bli et nytt EU, et nytt Europa, som et romerike, som vil komme inn på arenaen. Og det vi som er forspillet i dag, som skjer ute i Europa, det er jo bare forspillet. For der skal være ti riker. Og de skal komme frem etter hvert i den nye pakten, og som er Middelhavspakten, som nå er i ferd med å danne dette nye samfunnet. Dette nye som skal være med å legge grunnvollet for når selve antikrist kommer inn på området. Da skal dette være et strøkent område, og han kan spasere rett inn. Og han er velkommen når han kommer inn på arenaen.
Jeg er en pilgrim her i denne verden. Jeg hører ikke til på denne jord. Mitt hjemland er i himmelen, langt bortom verdens vrimlen. For Jesus ga meg liv med livets ord. Ja, allting ble forandret helt den dagen. Jeg gikk fra evig død til evig liv. Da startet himmelferden, mens enn jeg var i verden. Jeg vendte om fra syndets død til liv. Da møtte jeg ham. Han tok bort min skam. Jesus, Guds sonofferlam. Han sa, du hører nå til i himmelen, og du skal bo med meg i evighet. Dermed den frelste skare du berget er fra faren. For alltid skal du se min herlighet. Der venter og den gjenløste skare, som tvettet sine klær i lammets blod. Og himmelens Gud du møter, han ei deg fra seg støter. Han hilser deg som sønn, for Gud er god. Da skal det bli sant, en evighet lang. Himmelens fullkomne klang. Da skal det bli sant, en evighet lang. Himmelens fullkomne klang. Vi er inne i programmet i Kjenner vi tiden. Jesus var her nede for 2000 år siden, og han var veldig opptatt med det som skal skje i tiden. Og han tok for seg dette flere ganger med sine disipler. Og vi kan ta et vers ifra Matteus, det 24. kapitlet, og det står i det 32. verset. Lær en lignelse av fikentreet. Hvem er fikentreet? Israel. Når grenene har fått sevje, det blir liv i folket, de vender tilbake, og bladene springer ut, hva da? Da vet dere at sommeren er nær. Når dere ser fikentre, og det står en annen plass, de andre trær, nasjonene som spretter opp og kommer frem på arenaen, hva er det tid, hva er det tegn på? Det er endetidstegn. Og vi vet at Israel,
ble en stat på nytt etter å ha vært borte i over 1900 år i landflyktighet over hele verden, spredt til alle verdens nasjoner, er de nå i 1948 i FN, får de mandatet 14. mai 1948, er det en virkelighet. Israel er igjen en stat, de er igjen anerkjent av verden, og de er blitt en anerkjent stat. Hele Midtøsten, arabernes 200 millioner, de raser, de er rundt hele dette lille landet, og øyeblikkelig begynner krigene og hamre løs, og Nasser med sine ting, han setter i gang allerede med momentant. Det er sett mange kriger der nede, men i 1967, da i den såkalte seksdagers krig, da tok i Israel hele Jerusalem, Judea, Samaria, det som NRK kaller Vestbanken. Det er Israels stjerneland, og de skal aldri mer ut derfra, sier profeten. Og det er godt, Israel er kommet tilbake for å bli, og de er intakt, og de skal aldri mer ut fra dette land, selv om de skal få problemer. Men det vi er inne på dette med antikrist, han er inne i arenaen her. De første 3,5 år er han diplomaten. Han vil også inngå en fredspakt med Israel faktisk i den perioden. Han vil ordne det slik at Israel får et pusterom i den pågående trykket fra araberverden, muslimske verden. Vil den personen antikrist legge et lokk i en periode og gi Israel pusterom. Og det står også, han skal være med og gjøre noe spesielt. Han skal være med og gi dem tempelet tilbake. Hvor skal tempelet ligge? Ja, hvor skal det ligge? Det skal ligge der det alltid er lagt. Oppe på tempelhøyden skal det ligge. Hva med moskeene oppå stedet? Jeg tror. At Gud vil selv fjerne disse. Han vil sende enten et jordskjelv eller en naturkatastrofe som eliminerer bort det som ligger der. Fordi at Gud har bestemt, dette er stedet hvor mitt tempel skal være. Og i den perioden er antikrist levende interessert å hjelpe Israel. Det er utrolig å tenke på. Men han ville gjøre det slik at de får bygd sitt tempel, og de får en pusterom der, de får leve. Det står jo om det i Esekiel, om det skal være tid da alle murene er nedrevet, de lever, et folk i fred og forståelse der. Men vi vet jo også at det kommer en periode da dette bryter løs på nytt igjen. Når tempelet står klart der i Jerusalem, da vil jeg si noe. Da vil antikrist ta turen fra Europa ned til Jerusalem. Han vil gå inn i tempelet, han vil sette seg på den beste plassen i høysetet, og han vil si til Israel, nå kan jeg komme og takke meg. Jeg vet deres redningsmann, jeg er deres messias, jeg vil være deres Gud. Hva vil skje? Da skjer det at Israel, de våkner opp som av en drøm, og de forstår, vi er blitt blindet, vi er blitt lurt. Vår messias, han skal komme på Oljeberget. Han skal sette sine føtter på Oljeberget. Han skal komme når den tiden er inne. Du er ikke vår messias, sier de til antikrist. Revolusjonen og kampen, den begynner, og han bryter øyeblikkelig kontrakten, fredskontrakten med Israel, den antikrist, og han reiser hjem, og han setter i gang den største forfølgelse som da vil skje i Midtøsten. Da Gog-krigen kommer, og til slutt Armageddon-slaget som vil komme i sluttfasen, der står at Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedninger i 42 måneder, og da blir det en periode i Israel som de aldri før har opplevd maken til. Det står i min Bibel at 2/3 av dette folk skal dø
Der og da, i denne perioden, det er de siste 3,5 år, da Antikrist står frem på arenaen, og han viser sitt sanne ansikt. Han viser den han er. Han er en djevel, som han sa Paul Spak. Gi oss en mann, og denne mannen skal komme. Det er det som er situasjonen, det som vil skje. Og det er et Guds ord ifra Romerbrevet vi må ta med oss. Og hva med oss? Hva med oss? Vi kristne. Kjenner vi tiden? Paulus sier det i det 13. kapitlet og vers 11 og 12. Og dette må vi gjøre. Da vi kjenner tiden. Der står til og med at timen er inne, da vi må våkne opp av søvnet. Hvorfor? For frelsen, Jesu gjenkomst, betyr det, er nærmere nå enn da jeg for 60 år siden kom til troen på Gud. Og så står det, det lir med natten, vein i nattens tid. Det stunder til dag for oss som er frelst. La oss derfor, hva skal vi gjøre? Avlegge mørkets gjerninger, og vi skal iføre oss lysets våpen. Vi er inne i denne tid, og dette må vi gjøre. Vi skal ikke bli opptatt med Europa, med Antikrist, og med dette som vil komme. Det vil komme, ubønnhørlig, enten du sier ja eller nei. Om du sier takk eller ikke takk, det kommer inn på arenaen. Og dette skal vi ut av. Jeg tror når dette system er satt ut i sin fulle styrke, når Antikrist har fått full kontroll over menneskene, og han sitter på og kommer frem på TV-skjermen hver enda dag, og han minner deg på hvem som er sjefen. Og da, den som ikke da vil bøye kne, da vil det et kort øyeblikk komme og banke på din dør. Og så lukk opp, vi er kommet for å hente deg. Og det blir en tid som du aldri bør oppleve på denne jord. Men du kan unngå å komme i den situasjonen da du kalles ut, så du må koste deg livet. I den perioden vil det koste deg livet. Du må gi ditt liv for å bli frelst. Men i dag, vært inne på det gang på gang, nådens dag, frelsens dag. Vi kan unngå Antikrist og hans demoner som kommer inn på arenaen i Europa i løpet av kort tid. Vi ser skyggene allerede, og jeg tror i løpet av korte perioder, vi anslår noen år, men det kommer som bestilt, for djevelen han vil inn, og han vil overta, og så han vil styre denne verden, og det blir den siste sjanse som han får. Og han bruker som sagt dette som vi kaller dyret, dette som Jesus, han kom jo som Guds Messias, dette Antikrist vil komme inn på arenaen som denne tids Messias ifra selve avgrunnen, og han vil blinde folket med det at han ordner opp i alle problemer som kommer inn på arenaen. Alt som er økonomiske ting og uro, det vil skapes en periode på 7 år med fred og harmoni, men de vil i siste perioden, som jeg var inne på, han vil vise sitt sanne ansikt. Han vil vise den han er. Han er en utsending fra selve djevelen. Ved dette i dag, jeg vil forsøke å vekke deg for det som skjer. Følg med det som skjer på den politiske verden. Det vil være nok til å vekke deg til å tenke, hvor langt er vi kommet? Hvor langt er vi kommet? Og vi skal i neste program
ta for oss dette med bortrykkelsen. Vi skal ikke være her når dette udyret er i full gang med sine ute ting, og som skal utføre sine ting. Da er vi et tro, som Bibelen sier, han skal gjemme oss i sin hytte på den onde dag. Dette er den onde dag for alt hva som kan nevnes av ondskap. Og denne verden, den er full av synd, liksom det var i Sodomas dager og i Lotts dager. Og i den tid er vår tid moden, overmoden for et inngrep av Gud. Og syndens lønn, den er døden, men Guds nådegave, det er et evig liv i Jesus Kristus. Så dette er så underbart. Du kan løse dette problemet i dette program. Du kan si, takk Jesus, jeg tar imot denne fribillett. Og så flytter du ut sammen med alt Guds folk den dagen. Dette begynner å ta sin form, og du er frelst. Vi skal i et øyeblikk skal vi flyttes opp i det himmelske, og vi skal bli Jesus lik. Det skal vi ta opp i neste program, og det vil bli et spennende program. Følg med på det som vil skje, og Gud velsigne deg.